Hallo alle sammen, og velkommen til en ny uke av Daily Mercy. Hvorfor sier jeg velkommen til en ny uke når uka nesten er ferdig? I hvert fall, som dere sikkert vet, så har vi throwback week her i uka. Og jeg bestemte meg bare for noen få dager siden hva jeg skulle gjøre, og dette var en stor tankeprosess også. I'm just saying. I hvert fall, jeg tenkte å mimre tilbake litt til 90-tallet. Og jeg vet ikke hva dere tenker. Åh, Kristine, du levde jo bare 2 år inn i 90s. Du er jo bare 98. Du har jo ikke peiling, liksom. Bitches. Jeg vil nok si at så 90s, det høres bare rart ut for en gang jeg sier det, ok? Så 90s ting, det sluttet rundt sånn 2005, og da var jeg 7 år. Nei, ja. Så jeg vil nok si at det sluttet rundt der, ikke sånn. At det sluttet helt sånn på år 2000. Så jeg kommer på et par ting som minner meg om det 90s, og som jeg savner helt sjukt, jeg elsker 90s. Så, Lego. Det første, det er smint. Smint? Smint, det sluttet de for noen år siden med det, altså det var jo ganske lenge. Jeg regner med at faktisk alle husker dem. De var perfekt, de var også gode. Og de sluttet seg litt. Hvorfor? Nei, si det. Fuck them. I'm just saying. Nummer to, det er stick-on earrings. Jeg elsket stick-on earrings. Det var fantastisk. Og en utrolig, utrolig oppfinnelse for oss som ikke tør seg å ta hull i ørene. Mine favoritter var hjertene, selvfølgelig. Nummer 3, det er Nintendo 64. Den hadde vi i mange år. Vi har den fortsatt. Så Nintendo 64, vår resen er fortsatt i bruk. Gruer meg til dagen jeg ble lagt. I'm just saying. Men jeg kan ikke plugge den ut på isen til dere, så derfor tok jeg med noen spill. Et jeg likte veldig godt, det er Diddy Kong Racing. Ja, sånn ser de ut da. Elsker dem. Ja, i hvert fall elsker Nintendo 64. Det neste jeg skal snakke om, det er hjemmetelefonen. Vet du hva? Hvorfor fjerner vi hjemmetelefonen? Ok, jeg skjønner hvorfor. Sånn, jeg elsker hjemmetelefonen. Altså, det er jo fortsatt noen som har det selvfølgelig litt mer moderne. Men vi sluttet med hjemmetelefonen for sånn 4 år siden, kanskje. 4-5 år siden. Og sammen med noe sånn, du ser. Det neste jeg skal snakke om er Furby. Jeg har min Furby fortsatt. Den har stått på ånd i sikkert 8 år. Så jeg tror den er tom for batteri, ja. I hvert fall det var noe sånn at du kiler den på magen og litt sånn der. Kunne du mat nå? Går den på åpne munnen? Oi, det gjør... Ha! Dette er min Furby. Det neste jeg skal snakke om, det er Walkman. Jeg vet ikke om veldig mange av dere husker Walkman. Ja, jeg hadde i hvert fall sånn Walkman med CD, ikke kassett, men da med CD. Hvor slitsomt er det ikke å liksom gå bær på en sånn store når du er på joggetur, liksom? Neste jeg skal snakke om, det ved jeg på at veldig mange av dere husker, og det er Tamagotchi. Ja, jeg elsker Tamagotchi. Tamagotchi was life. Det var kjæledyret mitt, og jeg elsker Tamagotchi. Jeg hadde så mange. Neste jeg skal snakke om, det håper jeg mange av dere husker, for det var sykt morsomt, og det er Beyblades. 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 Jeg elsker Beyblades. Jeg skjønner ikke hvorfor vi syntes det var så morsomt. Men, I guess we didn't, so I guess it was fun. Det neste jeg snakker om, det er Water Games. Eller mer eksakt, OMI. O-M-Y. O-M-Y Water Games. Eller OMI Water Games, I don't know. Og det hadde jeg som liten. Og jeg husker fortsatt min. Hvis du ikke vet hva OMI Water Games er, så er det en sånn her liten ting du trykker på. Og det er helt sykt hvor lite som skulle til for at vi skulle ha tiendes beste barndom. Back in the days, nå blir jeg liksom... Nå har vi så mye... Sånn, vi har en PC liksom, men det synes vi er kjedelig på en måte. Men en gang da så kunne vi sitte og trykke på en knapp og sende noen ringer og fly oppover i vannet. Og det var liksom... That was the bomb, you know? Neste jeg skal snakke om er Skip It. Skip It, det husker jeg faktisk at pappa kjøpte meg og søsteren min for noen år tilbake. 3 år tilbake, kanskje 4. Så det finnes fortsatt bare en litt mer modern versjon da. Skip It ser sånn her ut, og det er altså en ring du har rundt foten, og så må du hoppe sånn. Det samme som hoppet du, kind of. Og det aller siste jeg skal mimre tilbake om, det er Water Snakes. Bare en plastikkpose med vann og glitter og litt sånn stas inni, så det var sykt hardt å bare klemme på det. Og her er noe hva vi gjorde. Spiste, eller jeg vet ikke. Anyways, det her var ukens video fra meg. Jeg håper vi likte noe, og likte å mimre tilbake. Hvis du husker noen ting som vi hadde i the 90s, siste gangen jeg sier det nå. Hvertfall hvis du husker noen ting vi hadde da, som jeg ikke har nevnt, så kommenter det i kommentarfeltet under, så kan vi mimre tilbake sammen. Jeg skal prøve å svare på så mange kommentarer som mulig. Ha det!